President, Høyre ser det som positivt at Fremskrittspartiet foreslår en gjennomgang av lovverket for bygging av kraftlinjer, deriblant en drøfting om grensedragning for valg av luftspenn kontra jord- eller sjøkabel, og de har gitt en god grunngivning for det her i dag. Høyre har også ved flere høve hatt lignende framlegg, og det er skuffende å se at regjeringen ikke ønsker å følge opp dette. Høyre har blant annet foreslått en ny politisk retningslinje for kabling, fagråd for ny teknologi og fortgang i arbeidet med et europeisk supernett, som vil være helt avgjørende for at Norge kan eksportere fornybar energi. Bygging av kraftlinjer er svært konfliktfylte, og det store engasjementet mot kraftlinjer vi ser over hele landet, burde fått regjeringspartiene til å ta inn over seg at dagens regelverk er foreldet. Den sterke og økende motstanden er en viktig grunn til at viktige utbygginger stopper opp. Det er stort behov for en fullstendig gjennomgang av nettpolitikken, både innenlands og til Europa. Dersom vi ønsker at Norge skal være en energistormakt på ren fornybar energi, og at det skal være et satsingsområde i årene som kommer, må vi ha et nett som er godt tilpasset denne målsettingen. Det har vi ikke i dag. Kraftlinjer er kontroversielt, både når det gjelder 420 kV og lavere spenninger. Mange lokalsamfunn og enkeltpersoner protesterer når store luftspenn kommer nær bosetninger og viktige landskapsområder. Det norske fjordlandskapet er kåret til verdens fremste reisemål, og UNESCO har pekt ut noen av fjordene på Vestlandet til verdensarvområde. De planlagde linjene i Hardanger og mellom Ørskog og Fardal får svært negative konsekvenser for miljøet og livskvaliteten til mange innbyggere. Høyre mener at regjeringens passivitet og manglende vilje til nytenking er en svært viktig årsak til at vi står fullstendig i stampe, både når det gjelder nettforsterking og videre utbygging av nettet. Gammeldagse holdninger og foreldede retningslinjer for nettpolitikken er katastrofalt for viktig utbygging av nettkapasitet. Jeg vil gi noen konkrete eksempel på foreldet tenking på nettpolitikk fra min heimkommune Hornindal. En ny 132 kV-linje gjennom Hornindal skapte mye motstand, bl.a. på grunn av at den gikk rett forbi barnehagen. Etter sterkt press fra lokalmiljøet ble utbyggeren villig til å legge deler av strekningen i jordkabel for å redusere de negative konsekvensene med luftspenn forbi barnehagen. På tross av at dette ikke kostet mer 2–3 millioner kroner, fikk ikke utbyggeren løyve til å gjøre dette, hverken i NVE eller når saken ble anket til Olje- og energidepartementet. Stivbeinte regler forhindret en fornuftig løsning. Få år senere kom det fram planer om en ny 420 kV-linje gjennom kommunen. Hornindalvassdraget ble utbygd i 1960-åra og senere vernet i 1970-åra. Da Statnett kom med planer om en 420 kV-linje gjennom bygda, hadde vernestatusen liten verdi. De ulike statlige vernevedtakene er med andre ord fullstendig på kollisjonskurs. I Hardanger ser vi stort motstand mot en ny 420 kV-linje gjennom et av de viktigste fjordlandskapene på Vestlandet, og det er stor mistillit til statlig byråkrati både når det gjelder utbygger og forvaltningsorgan. I Bergens Tidende blir det vist til at det finnes flere alternativ til nytt luftspenn mellom Sima og Samnanger som mangler fullstendige utgreiinger, og at trusselen om mørklegging av Bergensområdet blir brukt som et hovedargument for å presse fram denne linja. Etter at Statnett var presset til å offentliggjøre viktige bakgrunnsinformasjon til utbygginga, kommer det også fram at det ville være positivt å vente til 2015 med å ta endelig avgjørelse om bygging av linja i Hardanger, for å få bedre oversikt over forbruksutviklinga i området. Dette stiller Statnett og NVE i et underlig lys, og det gir mistillit til behandlingsrutiner i slike saker. Når Bergens Tidende og andre hevder at det er så mange feil og mangler i grunnlag for å avgjøre om utbygging av linjenettet, skaper dette stor mistillit, og det hindrer rask og effektiv utbygging av strømnettet. Derfor er det svært beklagelig at regjeringen ikke støtter framlegget om evaluering av regelverk for bygging av kraftlinjer, der kabling kan være et avbøtende tiltak som gjør at utbygging kan skje raskere. Høyre støtter framlegget og vil i tillegg støtte framlegget som er omtalt på plassene fra Venstre til forslag nummer 2.